Nei, folk rundt Jeanne d'Arc tenker jo at hun er steikesprø. Men spørsmålet er om det er rundt hun som er steikesprø. Som synes det er så farlig med et menneske som har en sterk tro på et eller annet, og er villig til å offre alt for det hun tror på. Det er jo noe som skremmer oss alle, når folk kommer og har en klokkeklar tro, og ikke hører på advarsler, ikke hører på hva alle andre mener. Og da er det veldig lett å bare dømme det som galne, men sånne mennesker har jo vist seg å ha ofte rett i ettertid. Og det hadde hun også. Ja, det er jo, hun er jo på en måte den ultimate helten da, som er hevet over alle andre. Det er jo en slags Jesus i, ikke kvinnelig klær, det er bare hun ikke, men en slags kvinnelig Jesus på et vis. Altså, en som nesten utførte mirakel og fikk folk til å tro på seg. Til tross for at det hun trodde på var mot alle, hadde alle odds imot seg og var ikke en allmenn oppfatning på den tida. Så det er en helteskikkelse som jeg tror vi blir automatisk fascinert av, for det er så få av dem. Og de er så langt fra oss, men vi ønsker vel alle å være sånn.